Circle K, Wiener Pölse. Velkommen tilbake til Sett på smaken. I dagens episode skal vi teste ut om det går an å bli mett av supertilbudet til Circle K, ei Wiener Pölse. Med brød for øvrig. Who knew? For 10 kroner. Ja, heisann. Kan jeg få 10 Wiener Pölse i brød? Jeg kan det. Yes, yes. En liten fugl kom og twittret til meg om at vi kanskje skulle teste ut Circle K sine pølse. Tilfeldigvis får du 10 for en hundrings. Blir den så mett av dette her da? Let's find out. Mandelmelk på plass. Godt for versjonen med brød. Skål. Smaker hvert fall viner. Hva dere kjører på pølsen dere? Personlig, chili ketchup, that's where it's at. Sennep, det er ikke jeg voksen nok til å like enda. Brød eller lumpe? Kommentarfelt under der. Jeg må tro jeg er en brødmann altså. Nummer 10. Det var jo antiklimatisk. Nei, så kan du noe igjen. Du har en leit tendens til å være litt for sent på hus. Skulle du komme til sted, da hadde det vært masse mer pølse igjen. Det er sikkert du liker pølse likevel. Skulle du ha litt mandelmelk? Veganerkatt. True story. Nei. Det var ukens test. 10 pølse på Circle K. For 100 rings. Blir mett. Niks. Og katt, du får ikke mer sånt. Vi har nok veganere i verden. Tips til flere utfordringer. Sleng den ned i kommentarfeltet, skal jeg kikke på det. Nå, Mr. Bond. I expect you to die.